Hei, jenter! Hallo! Hyggelig å se dere igjen. Bra jobba. Takk. Bra jobba. I går. Dæven, den corneren din! I første omgang der. Ja. Men kjempesjanse, altså. Det ikke noe tvil om. Hatt en bra dag? Ja, veldig bra. Ja, ja, du har begynt med den, ja. Ja, hjertelig takk. Du hadde ikke trengt det, altså. Men litt støl? Ja. Ja. Men det greit til å trene i dag? Ja, ja. Det går fint. Du må si fra underveis der, så vi kan belastningsstyre det. Ja. Viktig det, altså. Det kommer nye kamper også. Ja. Ja, men det er strålende. Ja. Yes, gjør det klare. Ja. Hva tenker du selv da, Jenny? Jeg synes vel kanskje at jeg var litt flink til å finne rom. Ja, absolutt. Det var det jo også litt morsomt. Cecilie og Anna snakket om det, at de syntes det var så gøy å spille med deg i går, fordi du alltid var spillbar. Og da har vi jo oppnådd det vi har ønsket, ikke sant? Så nå går vi inn til de andre, og så er vi sammen som et lag. Ok? Ja. Yes. Da kan vi samles her, jenter. Flott det. Bra tempo. Vi tar en halvsirkel her, så vi får sett alle. Bare sett dere ned, dere. Kamp i går mot Oppegård. Hva tenker vi selv? Jeg synes vi var veldig flinke på midtbanen, men vi burde skutt litt flere ganger. Og fra lengre avstand. Fordi det ble litt mye sånn, for mye sentring for å måle. Ja, det er et godt innspill der. Jeg forstår hvordan du føler det når de tok mer over ballen utover i første omgang der. Forstår det. Vi tapte, men resultatet det er to tall med bindestrek imellom. Jepp, men da er vi ganske enige da, jenter, er vi ikke det? Jo. Jeg tok jo og sendte en mail til foreldrene deres, hvor jeg ba dem rose dere. Gjorde de det, eller? Mm. Ja, flott. Yes, også litt ordentlig trøkk i passningen da, jenter. Ja. Sett i gang. Bli med litt, ja. Fint, bra snakka. Fint du tar med deg ball. Ja. Hei, Anne. Godt å se deg. Vi har bare startet med noen sånn enkel passningsdrill, vi. Så bare sett av deg baggen din der, og så kommer du bare bli med. Fint. Rop navnet på den vi spiller på. Lea. Fint, Anne. Da er vi med. Da har vi samlet alle. Fastning her også, da. Yes! Oh, den var fin.